Naturamed Pharma gir nå bort gratis D-vitamin til folket. En stor del av befolkningen mangler D-vitamin, og helsemyndighetene anbefaler økt inntak. På nettsiden dvitaminer.no får du nå gratis D-vitamin i gave. D-vitamin er godt for immunforsvaret ditt, benbygningen din og musklene dine. Kampanjen er tidsbegrenset, så vær rask. Besøk dvitaminer.no nå.